I sommer hadde vi som mål å krysse Kaukasusfjellene med stisykkel. Så vi reiste til Georgia, en gammel sovjetstat med unik kultur og fantastisk natur, hvor fjellkjeden utgjør den nordlige delen av landet. Men først måtte vi komme oss opp i fjellet med syklene, noe som viste seg å være en liten reise i seg selv. Man bruker da et skjerf for å binde fast sykkelen med. Er det safe? Nei. Finnes ikke. Det er ingenting her som er safe. Og det utsagnet ble raskt bekreftet. Du kan klare å få bilen litt nærmere, eller? For prinsippet bak tofeltsvei var ikke helt forankret hos sjåføren vår. Men med litt hjelp kom vi da frem til fjellene til slutt. Og når dødsangsten hadde sluppet taket, var vi veldig gira på å komme i gang med turen. Skål da! Skål da! Vi skulle bare ta en liten testtur dagen før avreise. Ok, da sitter jeg på et sykehus i Georgia, og ingen snakker engelsk her. Ok. Dog ble språkbarrierene overvunnet med humor. I have this. You take it, these tablets 2 times on day. Da har jeg vært på det lokale apoteket, kjøpt alt jeg trenger, masse forskjellige snacks. Så da holder forhåpentligvis denne her for resten av turen. Og med vanntett bandasje og gårsdagen friskt i minne, så var vi begge ganske positive. Jeg tenker at det kan bli en fin tur. Det er godt å komme fram. Så da gjaldt det å komme seg på syklene, tråkke ut av byen og opp i fjellene. Og så sto vi der da, med Kaukasusfjellene midt i fleisen. Nå har vi vært hos gutta bak her, vist fram pass, fått bevis, og får lov til å krysse Kaukasus. Woo! China Kappa jumps to 2 feet creep of the road, to photo to record me alarms and war. Their ancestors is just so very yellow white flash. A violent red Christmas rips light as live like grass, but so high from the avalanche, mine is a watery pit, painless with immense distance from medic, from colleague, friend, enemy, foe. In 5 years from his leg, from Utah. Do not spray into eyes, I have sprayed you into my eyes. Rattle as chokes, oh collars and cares, glazed to grey, shriveled and stricken to dots. The left hand grasp of the belly grasp not. The photographic more. 3.1415 alive, no longer my more. Faded for home in 54, doors open like arms, my love. Painless with a great closeness, to Kappa, dark after nothing, reunited with his neck and with Utah Road. I have sprayed you into my eyes.
For oss fra Norge så det mye som annerledes I Georgia. Alt fra kunsten, menneskene og deres praktiske løsninger. Og med lokale matpakker, som noen synes var litt seige, mens andre spiste på høykant. Dog ble det også supplementert med matretter fra det internasjonale kjøkkenet underveis. Men merkelig nok gikk hydreringen overraskende fint. God. Ja. Og den bare så sinnssykt god, den vinen. Skål. Skal jeg vise noe rart? Det som virkelig toppet alt på den turen var overnattingene. Kom inn. For eksempel her, da vi hadde en hel borg for oss selv. Det vi hadde hørt mest om på forhånd var relativt skumle opplevelser som andre hadde hatt med de lokale gjeterhundene. Eller, vi sier gjeterhund, men som Wikipedia skriver, kaukasisk ordsjarka ikke en gjeterhund I vestlig forstand, men en urtypisk vokterhund. Og videre, den regnes som svært mistroisk overfor fremmede, og kan være aggressiv om situasjonen mistolkes. Og det var ikke denne hunden vi var bekymret for, men derimot en slik en. Jævla bikkje. Jeg helt skjelvet. Jeg hater de bikkjene så intenst. Han var svær. Kom ut av intet. Han var der. Så du øya? Ja. Helt jævlig. Det det du hadde sett på YouTube, at de bare angriper da, eller? Ja. Du ser den lille hvite prikken der. Den egentlig ikke så liten. Det en sånn jævla gjeterhund. Som jeg dro lest om I alt for lang tid før jeg dro hit. Og der nede, der går stien. Men gjeterhunden har allerede vist interesse for oss. Med å bjeffe ganske kraftig. Hvor gjeteren? Fortsatt redd. Hva pulsen? Ja, 125 da. Jeg satt I ro I 10 minutter. Så vi overlevde nå til slutt, selv om det ikke ble siste gang vi krysset gjeterhundenes veier på denne turen. Og selv om turen tidvis var et skikkelig blodslit, med lange dager, sketsjy kryssinger av iskalde elver, som gjorde at føttene dine så slik ut på slutten av dagen, så vår hygiene var kanskje ikke helt plettfri. Det viktigere med sykkelhygiene enn egen hygiene, på en sånn tur. Selv om Amund gjorde sitt beste også på den fronten. Men så fikk vi også noen helt sinnssykt kule opplevelser, egentlig hver eneste dag. Ok? Ok. Det jeg sitter igjen med minner for livet, som jeg bokstavelig talt aldri kommer til å glemme.
We